Det fine med å jobbe her er for elevene også, håper jeg, at det er variert fra tegning og maling, glass, keramikk og egne prosjekt hvis de har det. Har lyst til å holde på med det, så hjelper jeg så godt jeg kan til at de får gjennomført det på en skikkelig måte. Jeg liker best glass og keramikk. Glass var grunnen til at jeg startet her på Fjordane, så det er jo selvsagt. Men jeg likte keramikk mye mer enn det jeg trodde at jeg skulle like. Så det er veldig gøy. Så det er litt opp til eleven selv også å på en måte henge i og ta ansvar for sitt eget arbeid. Og på en måte lære gjennom erfaring i de teknikkene de holder på med. Som så mange andre ting så mener jeg det å drive med bilde og med tredimensjonal form er kanskje 80% hardt arbeid, 20% talent. Skal du bli god til noe, så må du bruke tid på å bli god. Det er bare de aller, aller færreste av oss som får ting til første gang vi prøver det. Så går det an å på en måte slenge seg på ting da. Som for eksempel at vi hadde treskjæring på Viking, eller man kan liksom være med på salmaking og lage ting hvis man vil det. Så man har jo, og tagging for eksempel, altså hvor mange får lov til å tagge inne på sin egen skole. Får en sånn følelse av at, oi, dette fikk jeg til, dette ble bra, dette har jeg jobbet med, dette har jeg strevd med, og dette har jeg fått til. Hvis jeg kan få til det i løpet av året, og få eleven til å få den følelsen av å skape noe genuint og personlig, så er det den store suksessfaktoren for meg. Jeg liker veldig godt å være sosial, da. Jeg liker veldig lite at jeg trenger å sove. Så hvis jeg bare kunne være sånn sosial 24 timer i døgnet hver eneste dag, så hadde det vært veldig fint. Alle burde ta seg et år på folkehøyskole før de går videre med videre studier på universitet eller høyskole. Her får du noen opplevelser og noen kunnskaper både om andre folk og deg selv, som er, så vidt jeg kan forstå, uvurderlige for erfaringsgrunnlaget ditt når du skal videre i livet. Du treffer folk fra helt andre plasser i landet, helt andre kulturer, helt annen bakgrunn, helt andre interesser av deg selv, og du lærer deg å fungere i et så tett miljø i 9 måneder, på godt og vondt. Så erfaringsmessig og det sosiale med å gå på folkehøyskole, det har du med deg på. Pluss den fagkunnskapen ifra linja. Alle burde gå et år på folkehøyskole.